Her på Nordre Midtsjø gård i Ski kommune er det plass nok både for dyr og mennesker. Den friske lufta, det åpne landskapet inviterer til et liv som gir både krefter og overskudd. Og det kan trengs, for med en gang du kommer inn er det noe som trekker all livskraften ut av deg. Og som overtar kontrollen over alt og alle. Du føler det som noen øyer som stikker som nåler i ryggen av en på deg. Jeg ser at ting beveger seg, og pluss at det er ubehagelig. Vi finner oss i Ski kommune i Akershus fylke. Navnet Ski kommer opprinnelig fra ordet skeid, som betyr et sted der man holder kappridning. Av kommunens nesten 30 000 innbyggere pendler brorparten til nabokommunen Oslo og jobber der. 10 minutter unna Ski sentrum finner vi Nordre Midtsjø gård. Gården består av flere bygninger, blant annet hovedhus, stall og låve under samme tak, og kårboligen hvor Are Jørgensen bor. Han er til daglig selger i byggmakker, men mye av fritiden brukes til å jobbe på gården og stelle og ri hesten sin. Jeg har bodd der det meste av livet mitt, som sett og ikke født her, men oppvokst her fra jeg var liten. Jeg har en hest som heter Hunter, som jeg har hatt i fantastiske 20 år. Og han er jo en del av gården her. Og det betyr massevis med. Venninnen Hege Todal oppholder seg også mye på gården. Hun har hesten Sindri i stallen på Nordre Midtsjø. Jeg ble kjent med Are da jeg var 17, var jeg vel kanskje. Og var ute og gikk med hunden min. Og går forbi her, og her står det hest. Så jeg ringer på døra, og ja, tenåring, og er det din hest? sånn ble vi kjent for mange, mange år siden. Det kan virke som om livet på gården er alt Are og Hege har drømt om. Men slik er det dessverre ikke. Altså, jeg ser på meg selv som ganske normal og oppegående, men jeg blir jo skremt. Jeg blir jo redd. Det er en grunn til at jeg blir redd. Det er ikke fordi jeg er mørkredd, for det skjer jo på dagen. Jeg opplever at det er så mye som skjer som man går her på vakt for hele tiden, og forventer ting som man må være ekstra påpasselig hele tiden. En kveld etter at Are har lagt seg, skal han tydelig få merke at han ikke er alene. Så ser jeg det sitter en kar der på stolen som er ved siden av den senga der. Og så ser jeg på stolen, der er ingen. Ser jeg vinduet, ser jeg samme skikkelsen. Og jeg ser skikkelsen godt også. Du sitter der i hjørnet og ser speilbildet hans i ruta? Ja, og så ser jeg på stolen, så er det ingen i stolen. Og det skjedde 3 ganger i løpet av en uke. Det kunne sikkert ha skjedd flere ganger, det vet jeg ikke. Men etter det, så fort det er mørkt, så trekker jeg for de gardinene. Fikk du så godt inntrykk av hva han altså kunne beskrive noe mer av trekkene hans? Eller? Ja, eldre kar, 60-70 år, så det som han kunne være.
Grått hår med litt overliggere. Store ører. Smalt ansikt. Og så det først i den senere tid at jeg begynte å tenke at når jeg så på noen bilder av oldefaren min, det lignet veldig. Ja, vel. I følge Are begrenser ikke den mystiske aktiviteten seg bare til soverommet. For sist jul var det også noe helt spesielt som skulle forstyrre julefreden inne i stua. I jul så skulle man jo ha et juletre, pleier jeg. Det hadde jeg i kroken der sånn. Og pyntet det på julaften kvelden var det vel. Litt sent ute. Men så lenge jeg var ferdig til første juledag så var jeg fornøyd. Men jeg var veldig omstendelig med hvordan kulene skulle henge og det sånn skulle se ordentlig ut. Så det var en omstendelig prosess. Og når jeg var ferdig med det og gikk og la meg... Jeg synes alltid det koselig å stå opp første juledag og sette på lys, og det jul for meg. Og skulle bort og tenne på treet mitt. Og så kommer jeg vel sånn til hva halvveis sitt, og språstopper og bare... Hva? Det sånn hang ikke jeg de kulene. Stod han lenge, og så ble jeg bare måpende. For sånn hadde ikke jeg en kulene. Det var en ting, at de hadde flyttet på seg flere kuler, og tre av kulene, sånn tilsvarende den saken her, som henger i en såpass snur, hadde viklet seg rundt greina, og pekte oppover. Ja vel? Det var det jeg også tenkte. Det var bare ja vel, jeg kom ikke noe så lenger selv. Og det var bare ja vel. Hva hadde skjedd her i løpet av natta? Jeg sov, så hva som skjedde her, det kan jeg bare spekulere i. Men noen måtte jo ha gjort noe. Eller noe, i hvert fall. Og ja, det ble jo syn i hvert fall, men det var ikke helt det syn jeg forventet meg. For det er lett å bli sånn lattemil av det, og tenke at dette er helt sprøtt. Men det er jo helt utrolig hvis det stemmer det du sier. Og det er vel, ja, jeg ble bare sånn som så først måpe, og så måtte jeg bare le. Nei, og du går ikke vanligvis i søvn om natta, Ari? Nei, ikke det. Nei. Så hvilke muligheter man står med, det er jo, kan man bare spekulere i. Men så generelt så er det mye som skjer, mye rolig til. Det er det som skjer oftest, det er en lysependel som jeg henger fra taket. Og den settes i bevegelse og går i sirkler og åttetall eller frem og tilbake i alt ettersom. Uten at det er noen vinduer eller trekker eller noen ting. Men påfallende ofte når vi sitter og har snakket om det, så plutselig er det enten Hege eller meg som dunker i hverandre i siden, så bare peker. Så bare, der skjønner jeg at det har skiftet i samtaleemnet. Det har også vært hendelser i stua som kunne fått store og alvorlige konsekvenser. Det var vel i fjor høst, ikke forrige høst, men året før, som jeg hadde vært nede ved å ha dusjen og greier, og hadde hatt meg dusjet til å komme inn fra jobb.
Og så var det damp og os og sånn fra dusjen, så jeg skulle lufte. Så ser jeg lyset her, som står og brenner. Mens jeg hadde vært i dusjen, og jeg så jo på stearin og det som var igjen i forhold til det, at det hadde jo ikke brent lenge. Så det måtte jo ha fått fyr på seg i løpet av en tid opp av det. Ja. Og jeg var alene her. Eller jeg trodde jeg var alene. Og du har ikke noe automatikk at du går rundt og tenner lys sånn at du har glemt å gjøre det? Nei, hvis jeg hadde gjort det, så hadde jeg tent flere. Og jeg hadde jo heller ikke gjort det mens det var dagslys. Og det var også mer en sånn der målpe-episode. Men den var litt mer ubehagelig, for at ting som tar fyr av seg selv, det er litt mer ubehagelig enn ikke sant? Kuler som peker oppover. Kan det lyset begynne å brenne, så er det kanskje andre ting som kan begynne å brenne også? Ja, det var sånn jeg tenkte også. Men det var ikke så behagelig. Men Are har også opplevd noe helt spesielt ute på tunet. Sent på selveste nyttårsaften, mens han i ferd med å avslutte kveldsstellet av hestene, får han kontakt med noe som ikke i festhumør. Det var nyttårsaften for 2 år siden. Jeg pleier alltid å være hjemme på nyttårsaften på grunn av hesten min og passe på den i forhold til raketter og holde den rolig, og jeg har alltid hatt dyr hjemme. Så var jeg ute en sånn siste tur for å se etter at alt var bra, men sånn i 3-tiden, for rakettene varer jo ofte litt lenge. Og så begynner jeg å høre først lavt, og så stigende. Stemmer i alle mulige slags varianter. Mannfolk, kvinnfolk, unger. Så fikk jeg bare en innskytelse som jeg ikke aner hvor det var fra, om at jeg skulle opp på en sånn all snøen som måker på gårdstunet, bli samlet i en diger heve. Skulle sette meg der. Hvor høyt var det som hørtes ut som? Det var jo absolutt hørbart, så det var ikke mulig å forveksle med noen rasling og kvister eller noen ting. Du hørte at det var snakk, liksom. Du hørte mannlig, kvinnelig, roping, yngre. Var det feststemt? Eller var nei, det, nei, nei. Så du hadde nei, ikke noe med nyttårsaften å gjøre? Nei, for det tenkte jeg var først jeg også tenkte på igjen. Og så ser jeg meg rundt og bare... Ja, jo, her er det jo mye fest. Nei, det er jo ikke det. Hvis det hadde vært det, så skulle jeg også ha fått plukket ut et eller annet ord i hvert fall. Men hvis du satt på høyden her og... Jeg har hørt til siden nå, akkurat det samme. Ja. Herfra, eller? Ja. Når du hører dem og ser for deg i ditt indre hvor de er, er de spredt utover et område, eller er det sånn at liksom, det er veldig sånn pinpointet? Er det sånn... Det virker som det skulle ha gått en vei der. Ok. Men stemmene bærer frem og tilbake om hverandre, egentlig. Ok, så du kan høre sånn... en der og en der, liksom? Ja, og derfor er det veldig vanskelig å forestille meg hvor mange det er, liksom, om det er en evig rekke eller hva den er. Selv om Are, Hege og venner som kommer på besøk ikke liker seg inne i huset, så er det på låven de synes det er mest ubehagelig å oppholde seg. Og en dag skulle Hege få føle dette ubehaget allerede på utsiden av låvedøra. Det var en morgen. Jeg skulle ut i stallen og fôre. Og da måtte jeg få hakka løs isen for å få opp stallet. Plutselig så var det akkurat som huset begynte å slamre, akkurat som var noen som stod på innsiden og røska for å komme ut. Så tenkte jeg, shit, det var spooky. Men jeg må jo få løst denne snøen, og så får jeg opp døra helt, så jeg må jo fortsette med det, for hestene må jo ut. Og da begynner den døra igjen.
da fikk jeg nok. Hege er den av de to som mest redd. Men det Are som en dag virkelig skal få nærkontakt med det som angivelig befinner seg inne på låven. Jeg driver med litt høy og sånt igjen fra maten av hesten min selv. Da. Og driver på gamle måten med løshøy som jeg hadde dratt inn. Og da står jeg på låvebrua. Så her hang det en sånn kjettingtalje i taket som de i sin tid hadde brukt til å få høy transportert over dette tomrommet som de har blitt gulvdekket på. Du hadde ikke vært borte den med høygafferen eller sånt nå? Du hadde vel merket det? Det hadde jeg nok merket. Den hang liksom ikke sånn at det skulle være naturlig at jeg hadde stengt bort den heller. For jeg sto liksom her og skulle ha det over der. Ikke på den siden der i det hele tatt. Altså, det skal vel mye til at vinden... Det skal mer enn trekk til før det, før det skjer, ja. Og det betyr jo også at det krefter da, som i stand til å... Selv om det henger, så vil jeg vel anta at... Det må litt energi til for å flytte det på det. Det var det jeg også antok. Så jeg ble ikke sjokkert egentlig. Jeg ble bare litt irritert. Å jo, jeg ble litt redd. Ja, jeg ble det. Så men jeg fant ut, ok, da ferdig for i dag. Det som jeg håper, det er jo det at det skal bli rolig her, og at vi skal kunne gå trygt rundt uten å være redd. Jeg har absolutt ikke noe lyst til å flytte herfra. Det er jo her jeg har lagt planer for, og det er her jeg har bodd, det er her jeg har hesten min, det er her han trives, og det er hjemme mitt, men jeg vil ha det selv. Denne gangen har vi invitert klarsynte Elisabeth Gimsøy, som vi møter i Ski sentrum. Det første gang hun med i åndenes makt, og hun vet hverken hvor hun skal eller hva som venter henne. Vi skal få vite bitt litt mer, og det at vi skal sette oss i bilen og kjøre litt. Ok, ja, det greit. Det skal bli spennende å se hva hun får opp av opplysninger på Nordre Midtsjøgård. Nå får mening om hva dette går ut på. Det kan være at det et hus som har noen flere hus rundt, om det kan være en gård. Men at jeg føler at det flere hus som